President, i dagens trontaledebatt har vi gjentatte ganger hørt fra regjeringspartiene at den norske velferdsmodellen, ja, den er det de som har funnet opp og har eierskapet til. Slik er det selvsagt ikke. De samme representanter blir da også svar skyldig når vi minner dem om viktige velferdsreformer som er iverksatt av borgerlige regjeringer. Helga Pedersen og Martin Kolberg blander kortene. De vektlegger deres egen nære kontakt med fagbevegelsen, ja, som til og med får betalt og utkvittert med sentralstyreplass som en viktig del av den norske modellen. Men president, kan noen av regjeringspartienes representanter fortelle på hvilket punkt det generelle velferdsnivået gikk ned under Bondevik II-regjeringen, eller sågar under Willoch-regjeringen? Nei, snarere skjedde det motsatte, fordi man forstod viktigheten av å stimulere til vekst. Youngstorgets egen avis, Dagsavisen, skrev etter regjeringsskiftet i 2005 at de rødgrønne kommer til duk og dekket bord. Hvordan ser bordet ut i dag, president, 5 år etter? Sykehuskøene er lengre enn noen gang, fattigdommen har økt, og rusomsorgen drives på sparebluss av ideologiske årsaker fra denne regjeringen. Her er det jo et stort innslag av ikke-offentlig hjelpeapparat, må vite. De rødgrønne partiene gjør seg lurt i å ta inn over seg at det ikke all velferd som skapes av stat eller kommune. Private, organisasjoner og ikke minst enkeltindivider er også svært viktige aktører i et velferdssamfunn og i den norske modellen. Men president, regjeringen Stoltenberg klarer jo heller ikke å skape det bærekraftige samfunnet med flere i arbeid og færre på trygd som man snakker om. Det går jo i feil retning. Stadig flere går på trygd. Og de vil også verne offentlige monopoler i stedet for å stimulere til mangfold som kan gi bedre tilbud til brukerne. Løsningene deres på utfordringene er skatter og avgifter i god Brofors-tradisjon. På område etter område kan jeg nevne opp rødgrønne ideologiske kjepphester som går foran gode løsninger. Andre fra opposisjonen har i dag pekt på helse- og omsorgssektoren som eksempler på dette. Jeg skal få nevne noen eksempler fra samferdselssektoren. Men først, president, det er ikke særlig imponerende når Ap sine representanter med Martin Kolberg i spissen fremhøver situasjonen i Norge og virkningen av finanskrisen som enestående rødgrønt politisk håndverk. Ingen andre land hadde den muligheten som vi i Norge hadde. Selvfølgelig dempet dette virkningene. Høyre var også med på dette, men noen stor politisk bragd? Nei, det er det ikke. Andre land har måttet tåle smertefulle kutt og øke sin utenlandsgjeld til bristepunktet. Men de samme landene har heller ingen annen mulighet enn sunn vekst for å komme på offensiven igjen. Og sunn vekst, det skapes ved å føre en politikk som får bedrifter til å investere, til å ansette folk, og dessuten å holde offentlige skatter og avgifter lavest mulig. Da skapes optimisme, og da skapes vekstimpulser, president. Det er vel nesten ingen andre steder i regjeringens virke at tom politisk retorikk står i større kontrast til realiteten enn innenfor samferdselssektoren. Her er omkvedet at man stadig satser mer penger. Men man glemmer å si at kostnadsøkningen innenfor denne sektoren har vært større enn økningen i bevilgningsnivået. Andelen til samferdsel blir da også stadig lavere hvert år over statsbudsjettet, og er stadig mer bompengefinansiert. Men det alvorlige er det totale fraværet av reformer innenfor denne sektoren. På 5 år har vi altså ikke sett en eneste reform fra denne regjeringen. Og Arbeiderpartiets egne, Johnsen, Sandmann, uttaler at det er overmodent for reformer innenfor denne bransjen. Høyre har foreslått en rekke tiltak, både innenfor prosjektfinansiering, OPS, fondsløsninger for å ta inn etterslep på veiene og reformer i forvaltningen for å få mer ut av pengene. Hva er svaret fra Arbeiderpartiet? Jo, de vil faktisk reversere nyttige reformer. De vil altså reversere Mesta-reformen, som ga oss 500 millioner ekstra til veier i året. Men president, køene blir altså lenger, veiene blir dårligere, og togene står mer enn noen gang. Det er fasiten etter 5 år med denne regjeringen.